Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. We'll be right back.
interessert I produktet, du finner alle linker I beskrivelsen. Hvis du likte videoen, skriv til oss I kommentarfeltet. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene I beskrivelsen.